Nå gleder vi oss til Frode, for nå vi på en autentisk kinesisk restaurant. Ganske langt fra hotellet og ganske langt fra det fine strøket I Sosho. Og nå skal vi spise noe vi ikke vet hva Jeg har bare lyst til å hilse hjem. Gjort det først som sist, ja. Bare så vi har gjort det. Nei, jeg litt usikker på den kulinariske opplevelsen her, det må jeg si. Men grunnen til at vi her at vi da skal igjen da kåre flopp og topp. Men nå har vi gjort om. Ja. For nå vi på en restaurant og har bedt om noe som spicy, skikkelig spicy, for da blir det hot or not. Okay. Ok, hvem hot på norske laget? En som hot I det norske laget Katrin Lunde Haraldsen. Hun har vært strålende når hun har dratt seg til I de siste kampene. Oi! Oi! Haraldsen har vært veldig god. Stått strålende, god på distanseskudd, god på nærskudd. Alltid sikker bakerst. Oppmaner de foran seg til å yte topp innsats I hver match. Beste spiller mot Ungarn, mot Romania, mot Korea. 19 redninger, 24 redninger og 20 redninger. Og bekrefter sin status som verdens beste målvakt. Fin menn. Nå. Å, fy faen. Kan ikke si at det var deilig. Å, fy faen. Bare står og ler av deg, kanskje. Men flere hotte spillere, Frode, på det norske laget. Ja. Hvem det? Linjespillet har vært bra. Løke fra fjor. Sikker I uttellinga. De har vel skåret 45 goller på 59 skudd. Det skulle være 72%. Uromoment for alle forsvaret mot Ungarn. Åh, der kom den der! Åh, oi, sa han! Hva sa du, uromoment for? For halsen min. For å si sånn, den der gripen den, der. Den kan du få alene. Ok, det var hot. Nå vi over på not. Hva I all verden dette? For å si sånn, det tror jeg ikke du har lyst til å vite. Men ikke biff. Jeg tror ikke du har lyst til å vite det. Jeg synes vi tøffe som har bitt oss inn I denne verden her, altså, det må jeg si. Og det en av de nottene vi har. Det tøffhet og snillhet I forsvar. Jeg synes til tider at vi for snille. Skulle gjerne sett enda mer taklinger. Skulle gjerne sett enda tøffere forsvarsspill. Men eget overtalsspill har jo omtrent vært som deg, Karsten. Der sliter vi. Overtalsspillet ender stort sett med 0-0 eller 0-1. Vi har enda ikke klart å sette spillet I overtallet. Vi for utålmodige, tar for kjappe avslutninger og for utålmodige, rett og slett. Jeg savner mer kvalitetsspill I overtallspillet og at vi bruker tid for strekk I forsvaret før vi angriper og søker avslutninger utover I sidene I stedet for å få skudd I midten fra 9-10 meter. Det ikke noen spesielt gode overtalssituasjoner. Overtalsspillet, for meg, en stor not. Hisper. Ja, da var du ute I Den var god. Den var god. Det som egentlig var best da, den en, den en soleklar not. Er det? Det not det. Ok. Det akkurat som alle de tekniske feilene vi gjør I Norge. Mm. Vi snitter jo på 16 tekniske feil I de siste tre matcha. Okay. Vi gjør 16 mot Kina, 15 mot Romania, 17 mot Korea. Mm. Mye av grunnen til det tror jeg fordi vi rullerer så mye som vi gjør. Ja. Vi sliter litt med å finne en angrepskonstellasjon som kan stå over tid. Jeg synes jeg litt ukonsentrerte, til tider også litt utålmodig. Mm. Jeg kjenner at jeg blir veldig utålmodig av å være her. Mm. Men jeg tenker sånn at nå håper jeg at de stopper med å komme med flere retter. At jeg føler at
jeg føler at det greit nå. Jeg må si, Frodo, det var en veldig oppløftende og oppklarende hot or not fremstilling av det norske laget. Jeg synes ikke det. Jo, veldig. Hvem tror du kommer til å være hot or not I morgen da? Jeg tror linjespillet I morgen også blir viktig, og jeg tror Runde Haraldsen I målet kommer til å være kjempeheit. Ok, men da tar vi og sier, som vi pleier å gjøre her nede fra Kina. Det gjør vi. Xing xing, xing xing, xing xing.